Vil du bli en ekspert på legemidler? Som student på bachelorstudiet ved Nord universitet lærer du alt om hvordan legemidler lages, håndteres og brukes i behandling. Du lærer deg hvordan midlene virker i kroppen, og hvordan du veileder dem som skal bruke dem. Når du er ferdig å studere, så har du en ettertraktet kompetanse som gjør at du kan jobbe på apotek, i sykehus, på laboratorium eller i legemiddelindustrien. Utdanningen i farmasi er både praktisk og teoretisk rettet. Du får studere i klasserom, eksperimentere på laboratorium og være i praksis i apotek. Her blir du forberedt til å gå rett ut i jobb. Jeg personlig er interessert i å studere farmasi, fordi det er snakk om hvordan legemidlene er laget, hvordan er kjemien satt opp, hvordan de brukes, hva slags bivirkninger man får av de ulike legemidlene. Så hvis du er interessert i hvordan kjemien, hvordan bruken av de ulike legemidlene er, liksom, så er det noe for deg. Miljøet i klassen er veldig bra. Alle elevene er åpne. Vi hjelper hverandre med alt mulig. Vi stiller spørsmål til hverandre, går gjennom pensum sammen når vi sitter i biblioteket, når vi sitter i de ulike grupperommene. Lærerne er veldig tilgjengelige på e-mail, på kontorene, så vi bruker ofte å gå opp til dem og bare stille om de spørsmålene vi lurer på, liksom. Og vi får liksom tvert svar på det vi lurer på. På studieprogrammet i farmasi vil du bli kjent med forskere og lærere med stor kunnskap om faget. Enkelte av fagene våre går også på engelsk, og der vil du bli kjent med utvekslingsstudenter fra andre land. Du kan også dra på utveksling og ta deler av studietiden din i et annet land. I Kulturbyen Namsos blir du del av et aktivt studentmiljø med studenter fra hele landet. Vi på Farmasi har en egen studentforening, Project, som arrangerer fagkvelder, karrieredag, quiz og andre artig. Samtidig som vi holder kontakt med arbeidsgivere for å gi oss best mulig jobbmuligheter etter studiene. Vil du bli med? Søk bachelor i farmasi på Nord universitet.